Så taler statsminister Einar Gerhardsen. Fjernsynet kommer sent i Norge, men vi får tro at det kommer godt. Når en ventet så lenge med å sette i gang for alvor, så var det jo blant annet fordi en ønsket å gjøre seg nytte av de erfaringene som de etter hvert gjorde i andre land. Vi har jo også hatt spesielle vanskeligheter på grunn av de mange høye fjellene i Norge. Og det kan være grunn til å yte takk og anerkjennelse, spesielt til de ingeniører, teknikere og fagarbeidere, for den gode innsatsen de har gjort for å vinne over vanskelighetene. Mange har vært engstelige for at fjernsynet skal komme til å gripe forstyrrende inn i familielivets rytme og vaner. Og etter erfaringene fra andre land har en vært særlig redd for at barna skal bli så opptatt av fjernsynet at de forsømmer både lekselesing og aktiv lek ute i sol og frisk luft. Vi må vel regne med at det blir med fjernsynet som det var med radio. At en til å begynne med, så lenge det hele var nytt, skal ha med seg mest mulig. Men etter hvert lærer vi nok å velge og vrake, slik at vi hver for oss velger ut det som vi mener er av særlig verdi. Først da vil fjernsyn og radio bli til virkelig nytte og glede. Jeg tenker så ofte på den tiden da mange familier skaffet seg en nyutkommet bok og leste den høyt i familiekretsen. Jeg vil tro at de da som regel kom til å snakke sammen om det de hadde lest. Store og små kunne gi sin mening til kjenne. Det ble et rikt miljø og et fellesskap i familien. Tenk om vi kunne gi oss tid til å skru av radioen og fjernsynet og snakke sammen om ting av interesse som vi hadde hørt eller sett. Da kunne radio og fjernsyn virke aktiviserende og stimulerende og bidra til å gjøre livet, og kanskje spesielt familielivet, rikere. Det er ingen grunn til å være redd fjernsynet. Det er jo i virkeligheten et merkelig eventyr som nå møter oss. Tenk på hva radio har betydd for de hundretusener hjem utover landet. Nå kommer fjernsynet som en videreføring og en utvidelse av radioen. Vi får håpe at det ikke vil gå alt for lang tid før fjernsyn blir like alminnelig i norske hjem som radio er i dag. Da vil film og teater komme inn i stuene våre. Vi må ha lov til å tro at det blir god film og godt teater. I dag er det bare en liten del av befolkningen som helt ut kan få del i disse kulturgoder. I daglige aktuellsendinger skal vi kunne følge med i det som skjer hjemme og ute. Vi kan sitte i vår egen stue og følge idrettsmennene i de store oppgjørene. Vi får bilder fra rettssalen i Moskva. Vi får følge FN-styrken i Kongo. Og vi kan få bilder fra arbeids- og leveforholdene i vårt eget og andre land. Verden og verdens begivenhetene kommer inn i stuene, og fjernsynet kan bli en formidler av mellomfolkelig forståelse, noe som i vår tid er så viktig og nødvendig. Vi kan vel iblant fristes til å spørre oss selv om menneskene blir lykkeligere ved alle de store tekniske framskrittene. Til det er å si at vi i alle fall ikke blir lykkeligere om vi stenger oss ute fra verden og lar være å ta i bruk det nye som kommer. Men vi må passe oss så vi ikke blir slaver av teknikken. Vi må bruke den slik at den kan tjene menneskene. Når det gjelder radio og fjernsyn vil det si at vi må lære oss å stenge av når det er programmer som ikke interesserer oss. Vi møter fjernsynet med store forventninger. Vi venter at det skal gi underholdning og adspredelse. At det skal bli en ny faktor i undervisning og folkeopplysning. Og et nytt middel til å spre kunnskap ut over landet. Vi venter at det skal bli stilt strenge krav til kvalitet. Og da kanskje særlig når det gjelder programmene for barn og ungdom. Og vi venter at fjernsynet skal bli en nøkkel til nye verdier
for tanke og sinn. Og så tillater jeg meg å be Hans Majestet Kongen om å foreta den offisielle åpningen av de faste programmene i fjernsynet i Norge.